Ah, vi har ikke dør, jeg. Ja, la meg inn. Må ha fått vekk etter. Ah, du må i skarta. Ja, alle, ha med meg. Du må i skarta. Hvis jeg var noe gjennomfeste, var det med meg. Hvis jeg var noe gjennomfeste, var det med meg. Det er mye for trådhengen. Den er dyr som bare noen strøen. Mye deftig, mye deftig. Det er så... Jeg møtte inn en ding kan, eller en langbrok, sier. Ja, så bytter langbruk kan du. Ja, det må du få varme. Ja, må du få varme. Ikke gjør det bra, men ikke. Det er varme på, og Karlin har tatt den. Men gjerne, det er ikke spart. Men gjerne. Nei, nei, den dager er innvare. Da har vi ikke en innboks, da er innboks dominert. Nes, nes. Åh, da har vi forberedt. Men det er ikke min kom, men det er ikke min. Mooie muziek. Ik moet een rond water zien. Ja, hier. Dit is de chauffeur van Pins. Zet op de sterren, hè. Zet op de sterren. Wat is dat? Dat is een pen. Bonjour, bonjour, madame. Par de telefonie, je vous appelez. Voilà. Je vous en prie. Merci. Allee, zijn we een verrassing. Merci, madame. Merci. Heb je hier ook stokjes voor z'n dan eigenlijk? Ja. Zo'n liefstje zo. Je fantasie. Niet dat dan pictogramma keer in voor de straat. Stop. En dan hier en de laag waar we even met de straat. En dus wat? En dat was. Thank you.
Ja, ja. Du bist ein Beast. Ja.